Hei alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny video med meg her i dag. I dag så tenkte jeg at vi skulle spille Poop in Soup. Det er et veldig barnslig, men et veldig morsomt spill. Så det som er at nå er vi i New York, og vi skal bare bæsje på hodene til folk. Vi starter da med han her. Jeg har skrudd av alt lyd, fordi det som er greia er at in-game-musikk er superstress i forhold til YouTube. Så jeg har hatt litt problemer med det på grunn av Sims-videoene, så derfor så jeg var usikker på om den her er innenfor med musikken eller ikke, så jeg valgte da å skru det helt av. Så det er egentlig veldig sånn catchy musikk som du sitter og danser litt med og alt sånn, men som sagt, jeg valgte å skru det av. Og det er så høyt i headsetet her også, så det er egentlig veldig greit å gjøre det. Jeg vet egentlig ikke helt hvorfor jeg har på headsetet her nå, men det er da en annen sak. Jeg kan egentlig bare ta av de med en gang, for det er ikke noe vits å ha på de, fordi det er jo ikke noe lyd i det uansett. Det er sikkert litt på grunn av da... Ja, jeg vet ikke hvorfor jeg sitter med dem på meg. Ja, reasons. Men... Jeg vet at vi skal ha tre ganger ned i søpplet her. 1, 2, 3. Åh, herregud, tenk om jeg hadde bommet. Da tar vi han her, og da gikk jeg tom for bæsj. Nei! Så dere det, eller? Mr. Mohawk. Jeg prøver egentlig å ta hun her, men jeg vet ikke helt om jeg treffer. Jo da. Da tar vi en hipster her. Kom igjen. Yes! Så nei, jeg tror ikke jeg skal begynne med barnevogna der, fordi den var litt langt unna. Åh, kom igjen! Det var egentlig ikke den jeg siktet på, men... Der fikk vi mammaen. Skal vi se, hva er det vi egentlig skal bæsje i hit the cans? Det er sikkert de her da, tipper jeg. Ok, den mente at jeg ikke traff den, men greit. In the box. Bounce the box. Åh, nei. Yes. Åh, nå er det sånne der bomber. Åh, de er så morsomme. Skal vi starte med han her da, Creamy Delight. Åh nei, opp med hodet! Filler han. Her burde jeg egentlig ta den der F-en da. Det er bare overalt her nå. En gang til. Hit cans. Men de står jo ikke der. Det er neste da. Creamy Delight. Er han her? Kom igjen, på en måte. Nei. Fyller han da. Opp en måte. Nei! Det er skikkelig vanskelig, altså. Skal vi vente til den teksten kommer tilbake. Nei! Jeg ventet for lenge. Jeg klarer ikke noe med bounce to taxi. Ok,
Det bare isen og Bounce Taxi jeg har igjen. Jeg må klare dem. Oi, jeg har en 20. Åh, nei. Nå trykket jeg feil knapp. Fordi det som at når jeg skal løpe fram altså til den veien der, så trykker jeg på det. Men for å slippe det der bommene, så må jeg trykke F. Der. Da har vi bare igjen den der iskrem-greia, det vel? Yes, den må vi klare nå. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nei! Jeg vet ikke hvem jeg skal gå på. Hvem som skal ta han der Mr. Obvious her? Han er egentlig alt for enkel, men... Han er på striken min. Han er midten er bare helt chill, bare... Ja, her går jeg. Å, herregud, det flakser folk her nå. Ok, han er bare litt obvious target. Oh, yes. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Oh, yes. Yes! Oh, det var 83 i strik nå plutselig. Når skjedde det? Åh, 100 snart. Håper jeg ikke dingser det nå. Åh, herregud. Så dere halsen hans, eller? Herregud. Det her er egentlig skikkelig vanskelig også. Åh, jeg hadde en strik på 100. Ok. Da var det han her igjen da. Da tar han med, og så tar han opp. Nå. Han sitter og spiser bæsj. Du er jo herregud ekling. Du, guttet da. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nei! Dette går ikke bra, den runden her nå. Kanskje det er at jeg blir for... At jeg får for prestasjonsangst fordi dere sitter og ser på. Nei, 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 nei. Igjen! Du blir så frustrert fordi du ikke får det til. Nei, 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 nei. Åh. Jeg prøvde å treffe humora, og så trodde jeg at jeg skulle bomme, men så gjorde jeg ikke det likevel. Åh, den tror jeg bommer på. Nei, faktisk ikke. Oi, utenfor synsfeltet mitt. Da treffer jeg dem, vet du. Men midt på skjermen her. Nei, nei. Der, og da har vi bare inn en bombe. Så er det egentlig bare å vente til vi får litt mer folk inn her, som egentlig begynte å skje allerede nå. Da takker jeg på meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra! Åh, fy faen! Hodet til den ene personen falt av seg driver og
kommer seg rundt. Kom igjen da. Kom igjen. Let me poop on your head!